nærmest seg seriestart for det lokale fotballklubben på Osterøy. La oss ta en kjapp tur rundt på øynene, se om vi finner noe fotballjubel, eller har noe visnet ut. Jeg står nå på heimebane til Fotlandsvåg IL. Fotlandsvåg er en av de fire fantastiske fotballklubbene på Osterøy, og i fjor var de nesten uslåelige i 6. divisjon. I år skal Fotlandsvåg spille i 5. divisjon. Allan, jeg må komme meg til Heims! Snakker! Da er jeg kommet til Heims. Litt av en sprengetur. Jeg har gått ned 2 kilo, jeg nå, ja. Her på Heims er det full aktivitet. Hausvik FK spiller nå i 6. divisjon. Her i Hausvik er det full jubel! Jeg stikk videre til Valstrand! Furubakken stadion er Valstrand-Gjelvik FK si heimebane. Og i år ligger Valstrand-Gjelvik i 4. divisjon. På Valstrand er det masse jubel. De elsker laget sitt. Ja! I dag var det jammer meg, tror jeg. Vi lister oss vekk, for det var så mye trøkk. Nå er vi på Vatland. Her hører Osterøy IL til. Allaget på Osterøy skal i år spille i 4. divisjon. Osterøy er best!